Nu kommer nästa filmsløvan i røyene førska sjøver. En filmsløva og gjør at tremer vi gåen heimildar opptøkken av gerandesløvnen i fargen. Flere enn 6.000 folk har kjøpt første filmsløvene, og nu kommer oppfylgjaren om store og små hendingar i fargen senast i 100 årene. Nudja filmsløvan et urslit av det omfattande arbeidet at leida fram gamla filmar. Middelen perlenar av filmsløvene eisne opptøkker av ta fyrsta stålskipi og i nærgrant i bygd i fargen porskjenninger for å bakka stotje i 1931. Vi fer til neita vi neita konen, og sutja hovvedjande mindre av utrårene i Grønlandi i vet 30 åra tøyerskai. Ur Klaksvik komne flere filmer og saman gjeva en mynd av de store menning bøyren hever oppliva. Vi har eisne opptøkker fra Flåvødlen og fyrste røyndun vi sivilare loftferslo i 1946. Vi til stier til tunnlar og brøyr vera bygdar og gjøre frastøvna mittel føringar minne. Vi til stier til handelsmenn skipa fyrir fyrste kjeppstevnunum og skjeit i arnun og ta skuengar fikla i 1994. Til de utrattar AHO en rød av utrattarhendingun. Fra fotball til 1926, oppsjøkken 50 og 60 årene til stålig til TP sust i skjeit i arnun. Saman omtidje flere enn 500 filmar ivespalder og talgildeir. Og hetta hever einansledelse gjørst vi framskikte hjelpene fra Eikbanka. Førska sjøver vil framleider av førska journalisten og framleieren og i samstarve vi forleie substans og Eikbanka. Nasta filmsløen i røyene førska sjøver i søleboene og juli.